Arne Svingen, Revolvergutten. Og det jo flere forfattere her I dag som debutanter, som har gitt ut sin første bok. Mm. Men du har skrevet bøker siden 1999. Og når jeg begynte å telle på Wikipedia, så måtte jeg scrolle så mye at jeg ikke orket. 40 bøker I hvert fall for barn og ungdom, minst. Mm. Og så har du vært nominert noen ganger før til forskjellige priser. Hvordan det å være nominert til bokstukkeprisen, som sjetteklassingenes egen pris? Det jo kjempebra. Selvfølgelig det. Ja. Ja. Var det et dumt spørsmål? Ja, det var det. Okay. Det åpenbart at det bra. Ja, ja det bra. Mm. Ja. Hva tenker du om du vinner den da? Hva gjør du da? Nei, men da kommer vi over på det at jeg har gjort det før. Og da det jo litt sånn at jeg... At du har vært nominert før? Til forskjellige priser. Okay. Jeg tenker alltid at jeg ikke får det. Så derfor så tenker jeg ingenting om hva jeg skal gjøre. Skal vi gå hjem etter hvert og gjøre helt andre ting? Og... Men hvis jeg skulle vinne, skal jeg I hvert fall garantere deg at jeg beholder klærne på. Ok, det var godt å høre. Mm. Det var jo veldig mange som har likt Revolvergutten. Så bra. Det var veldig mange som har skrevet masse pent om den, og har sagt at den kunne jeg ikke legge frem meg. Gå på om natten og leste. Mm-hmm. Det ikke forskummer. Er det ikke min familie? De som du det vet jeg ikke. Det nei, du, men det jeg tenkte på var egentlig for at det mange som har spurt hva annet. Jeg vil lese mer Arne Svingen. Og så skal vi lese alle 40. Men det spørsmålet jeg ofte får jo da, når kommer Revolvergutten 2? Kommer den Revolvergutten 2? Nei, det tror jeg ikke. Nei. Men en annen bok som du allerede har skrevet som man kan lese hvis man likte Revolvergutten? Det har jeg selvfølgelig. Ja, hvilken da? Hvis man liker den, jeg vil jo fortsatt med det som min nyeste, som litt samme sjanger, den heter Med beina på nakken. Med beina på nakken. Mm. Lykke til. Takk. Ha en sving.